På et sykehus det mange viktige støttefunksjoner som må være på plass og fungere for at pasientene kan få en riktig og trygg behandling. Sterilforsyningsavdelingen en av disse. Tallet på kirurgiske inngrep per år på Ahus nå rett over 20 000, og dette tallet vil trolig øke i årene som kommer. Sterilforsyningsavdelingen, SFA, en del av kirurgisk divisjon. Avdelingen består av ca. 40 personer som jobber tredelt turnus. Disse ufaglærte teknikere, omsorgsarbeidere, hjelpepleiere, sterilforsyningsteknikere med fagbrev, sykepleiere og operasjonssykepleiere. Vårt hovedfokus smittevern og pasientsikkerhet. I vårt arbeid har vi hygieniske prinsipper og arbeidsmetoder som ufravikelige, nettopp for å beskytte pasientene. For å kunne ivareta pasientsikkerheten arbeider vi på sterilforsyningsavdelingen etter kunnskapsbaserte standarder og prosedyrer. Vi har ansvar for å levere sterile flergangsinstrumenter og sterile engangsprodukter til SOP og DKS. I tillegg yter vi service til andre avdelinger i og utenfor sykehuset, hvor det behov for vask, dekontaminering, kontroll, pakking og sterilisering av flergangsinstrumenter. Vi utøver et fag hvor mange spennende teknologier møtes. Mikrobiologi, medisin, fysikk, mekanikk og elektroprosessteknologi. Vi bruker dataverktøy for å spore instrumenter og siler, og for å dokumentere vask- og steriliseringsprosess. Utviklingen innen pasientbehandling har også ført til en større mengde utstyr som skal steriliseres enn tidligere. Selv om vi har avanserte maskiner, så vi helt avhengig av å ha dyktige og engasjerte ansatte som faglig sterke. Vi på sterilforsyningsavdelingen arbeider hele døgnet for at riktig utstyr tilgjengelig for de som utfører pasientbehandlingen. Dette vårt bidrag i å være menneskelig nær.